Mange bruker tid og krefter på å skape et levende og trivelig lokalsamfunn. At folk trives der de bor, gjør det både lettere og mer meningsfylt for oss å være den lokale forskjellen. Da kreves det en bank som er på lag og som heier. En bank som bidrar til at det finnes muligheter for alle. Operan i Kristiansund er Norges eldste opera og en av de største kulturinstitusjonene i fylket vårt. Hvert år arrangerer vi 150 små og store forestillinger og konserter i Kristiansund og ellers i regionen. Vi underviser også 1300 barn og unge i dans, sang og musikk. Denne omfattende aktiviteten har ikke vært mulig opprettholdt, har det ikke vært for den støtten vi får fra vår generalsponsor Sparebank 1 Nordvest. Vi i Eide sykkelgruppe trener 2-3 ganger i vekka, og vi teller ca. 20 aktive medlemmer. Det beste med treninga er øktene over Atlanterhavsveien. Tenk å ha en slik attraksjon som treningsområde. Det alltid en opplevelse å sykle den strekninga. Mitt navn er Henrik Rogstad. Jeg 20 år gammel og kommer fra Langvågen. Selv om jeg bare 20 år, har jeg holdt med motorsport i 14 år og blitt Norgesmester flere ganger, skandinavisk mester og kåret Norges bilsportrent i 2015. Nå setter jeg målene mine ut i verden, og det at Sparebank 1 Nordvest er med og støtter målet mitt mot verdenseliten, setter jeg veldig stor pris på. Vi er glad for banken sitt gode kjennskap til hva vi står for, og for den viljen det har til å videreutvikle festivalen som en litteraturfestival for alle. Dere gjør slik at vi kan ha et høyt aktivitetsnivå både til barn, ungdom og voksne. Kristiansund Ballklubb har aldri vært der vi er i dag, hadde ikke vært for det gode samarbeidet vi har hatt med vår generalsponsor gjennom 14 år. Sparebank 1 Nordvest, den lokale forskjellen.